Veldig hyggelig at du her på podcast med meg. Jeg har, det meste jeg har sett av deg, det jo sånn Facebook-spamming. Ja. Martin Ellingsen jo det du heter. Ja. Og jeg vil jo, altså jeg kjenner deg ikke veldig godt utenom Facebook-spamming og sånn. Se at du skriver litt i subjekt og så videre. Ja. Så vi kan jo starte med bare at du forteller litt sånn, altså når du ikke spammer på Facebook, hva gjør du? Ja, ja. Når jeg ikke spammer på Facebook, ja. Så spammer jeg på Facebook. Ja. Det er det jeg gjør. Mm. Neida, det er ikke det. Men jeg tar jo master i statsvitenskap på ja. Universitetet i Agder. Og hvor langt er du kom? Nå skal jeg begynne å skrive liksom masteroppgaven da. Mm. Men jeg har brukt ganske god tid på å sette meg sånn inn i tematikk og finne litt ut av hva er det jeg ønsker å skrive om, og litt sånn, kan man skrive om det? Mm. For jeg skal jo skrive om kanselleringskultur da. Og, ja. Eller jeg startet med at jeg skal skrive om kanselleringskultur, og så har jeg konkretisert det til å handle om ytringsfrihet i akademia. Ja. Og mens jeg var gravd til disse tingene her, så kom det med noen sånne offentlige utredninger da, om forholdene med ytringsfrihet i akademia. Ja. Og der er det nettopp ikke liksom kanselleringskulturen direkte, men effekten av den, da, som viser at den er veldig sterk. Da. Det er noen fagfelt med veldig høy grad av selvsensur. Mm. Det er... Altså, i visse fagfelt så tror jeg det var 70-80% av akademikere som ble spurt ville okay. ikke ha publisert data og funn de finner hvis det er hvis de kan såre noen, for eksempel. Ja. Det var da særlig innvandring og kjønns- og likestillingsforskning da. Og det er jo krise, fordi da har du ikke et fungerende fagfelt, basically. Da kan du jo ikke drive forskning, fordi du lar ikke motstemmer slippe til, da. Ja. Hvilket da, utvalg var dette? Var det et Anine Kjærulf var med på et eller annet? Ja, jeg tror det. Jeg tror det var det, ja. Det ble offentliggjort i mars eller april i år. Ja, stemmer. Mm. Og det var jo en del, da, av hele den ytringsfrihetskommisjonens arbeid, om jeg ikke tar helt feil. Mm. Så det er jo det jeg nå skal konkretisere litt mer, nøyaktig, finne ut av, sannsynligvis vil jeg gjøre noen case-analyser eller noe, av norske tilfeller av kanselleringskultur, og skrive om det da. Så det er jo det jeg egentlig gjør, men det blir jo god tid til Facebook-spamming, mens man holder på med det. Fordi du finner disse sakene og skriver om dem, og da tenker du, nei, fellene, dette her må jeg jo skrive om. Og så, blir det, så det er jo det jeg i teorien gjør. Mm. Hva er det som har brakt deg inn i det her, sånn type engasjement? Næsj. Det er, jeg har bare alltid skravlet veldig mye. Og Facebook så kan du bare få ord til å bli liksom tekst. Ja. Så det er bare en naturlig forlengelse av personligheten min, føler jeg. Mm. Man føler kanskje et behov da. Jeg har jo alltid vært, jeg har lest mye, alltid. Jeg har alltid vært han fyren som liksom vet ting da. Til og med fra barneskolen og sånne ting. Vi hadde lesekonkurranse på biblioteket når jeg var liten. Og da var det som en sommer da. Det var den som leste flest bøker liksom, på hele det kommune- eller fylkesbiblioteket, skulle de vinne en eller annen premie da. Jeg vant jo det sånn enormt mye. Jeg leste sånn flere hundre bøker den sommeren liksom. Så det var sånn jeg har alltid lest veldig raskt. Og da lærer du ting da. Og når du lærer ting, så innser du at mange av disse tingene her, de er jo viktige. Og det har noe å si at de snakkes om, og det har noe å si at folk kan det. Så du føler nesten sånn, eller jeg da, føler nesten sånn forpliktelse til å skrive om ting, eller uttale meg om en del ting da. Mm. Og når du får, når sosiale medier bringer liksom, når du bare trenger å gjøre sånn her, og trykke på tastatur for å få ut meningene, så kommer du ut. Mm. Når du skal skrive master og på en måte jobbe med det her, hvordan går man frem da? Fordi ytringsfrihetskommisjonen, vi kan gå litt mer i dybden på det litt senere, men i rapporten deres da, så skrev de jo at det er vanskelig å vite hvor utbredt sånne ting som scenenekt og kanselleringskultur faktisk er. Ja. Og nå skal du skrive om det da. Så hvor leider man på en måte etter svar på de spørsmålene? Er det liksom litteratur? Er det kvalitativ studie, eller liksom, hva er planen? Det er et veldig godt spørsmål, og det trengs egentlig en studie i seg selv. Mm. Det er noe av konklusjonen, da. Fordi bare når jeg har tatt opp dette her veldig mange ganger, altså konseptet kanselleringskultur, da, jeg kjenner til en del tilfeller i USA og Kanada og sånn, som er ganske ekstreme. Det er liksom universitetene som blir tatt over av studentene.
Og man følger, hvis man følger med på det, så kjenner man til disse sakene, men så kommer du liksom inn i et fagmiljø, eller inn, kanskje med andre studenter, og så det sånn, finns kanselleringskultur liksom. Mm. Ja, men det är sånn, det är ett omstritt begrepp om det hele tatt finns. Ja. Och så är det sån där här är en lärare som blir jaktad på med baltre liksom ifrån Evergreen College i USA. Och liksom Jordan Peterson och Ben Shapiro är ju folk som blir har blivit närmast funsa ut från olika universitet och såna ting då. Ja, de brukar sån här sjukt mycket pengar på politibeskyddelse när de ska komma på besök på ett universitet att det inte är tryckt liksom. Och bara när du ser de videorna av att det är på ett sån college campus och folk som reser sig upp och ber dem att sticka och kalla dig rasist och homofob och transfob och så vidare. Och det här är i Norge också då. Det har varit så ille i Norge, men senast jag tror det var i fjor så är det ju en vän av mig, Vebjørn Pedersen, som är konstnär. Ja. Han och det är liksom det är lite såna där kontroversiella konstpersonligheter. Som hade en helt normal utställning om kanceleringskultur basically då ja. I Oslo och då måste du få politibeskyddelse liksom för att ha det. Det var politiet då som mente att de måste ha det. Ja. Och det var liksom ja, vi är där i Norge liksom. Där folk har politibeskyddelse för att göra enkelte helt normala ting då, hvis du spør meg. Men ja, hvordan... jag såg det. Det var jeg husker ikke hva den gruppa hette. Det er en sånn kommunistisk gruppe som var mye større før, men som liksom forsvunnet litt. Hva heter de? Tenker du på Blitz? Eller? I Blitz, ja. Ja. Som kom da med denne trusselen. De lagde en sånn plakat, og så var den rasistiske gjengen på Kio tror de skal ha utstilling i Atlant, og så bildet av alle de fem da. Det var de fem stykker eller fire. Eller ja, det er fem var, stykker som er helt sånn. Ja. De folka. Så, men... ja, det var bara väldigt intressant att bara se hela debatten runt kanceleringskultur där någon som du sa menar att det inte är egentligen ett fenomen. Men och självklart en viktig debatt att ta om är det här något som är väldigt överdrivet ifrån vår sida, är det en importerad frukt? Alltså kanceleringskultur, scenenekt, är det egentligen begrepp som beskriver realiteten på en god måte, eller er det på en måte bare sånn språk som vi finner på? Er folk redde for å ytre seg fordi av faktiske sanksjoner som kan komme, eller er de redde bare fordi at de har en slags sånn ikke berettiget frykt da? For å, så, men det er jo interessante debatter, men jeg synes det er interessant hos noen og de er veldig ofte på venstre sida da, som jo egentlig er de som kansellerer, benekter at kanselleringskultur er en ordentlig ting da. Ja. At, ja, det tror jeg er det er jo to årsaker at folk tenker sånn, tenker jeg. Den ene er jo litt sånn nesten en politisk villig ignoranse, hvis du skjønner. Men det er jo også genuint det er så mange store mediesaker som burde være førstesidesaker som bare aldri blir snakket om. Og folk følger jo ikke med, altså du og jeg er veldig samfunnsinteresserte, og jeg driver jo, som sier, Facebook-spammer, og jeg bryr om disse tingene. Men folk flest, de drar på jobb og er økonom eller barnehagearbeider, og kommer hjem og gir unga sine middag, ser på serier og legger seg, og det er livet deres, ikke sant? Ja. Og det er jo helt, altså, de er minst, ja, det er mye nyttigere for samfunnet enn det jeg er, kanskje, på kort sikt i hvert fall. Så man kan ikke klandre det heller, men det er jo dels at mye ikke blir snakket om, og at folk ikke følger med, og at en del folk rett og slett ser på det som en politisk, et politisk prosjekt da, og benekter det også. Det tenker jeg. Ja, du har jo, jeg vet ikke om du har lest en bok av Jan Håland Matlari. Hva heter det nå? Demokratiets langsomme død, eller noe sånt? Har du hørt om den? Jeg har hørt om den, jeg har ikke lest den. Jeg leste egentlig bare halvparten, og så kom eksamen og sånn, og så har jeg liksom ikke fått tatt opp igjen. Men... det som poenget hun gjør der, hun er statsviter for øvrig, og katolikk, så hun er selv fremme til Bibel og sånn, selv om hun også ligger paven. Det som hun... det kommer mye bra fra katolikker, da, som filosofisk, det skal sies, selv om de er på jordet på en del ting. Det som hun tar frem da, er at vi ikke diskuterer saker på en ordentlig måte. Vi diskuterer ikke ideologi på en ordentlig måte, fordi at... diskusjoner forsvinner i politisering, det forsvinner i moralisme. For eksempel når det kommer til innvandringsdebatt, så nevner du at ja,
moralisme og at det liksom finnes en sånn moralsk rett posisjon å ha, som er at du skal hjelpe så mange som mulig. Det gjør at vi kan faktisk ikke diskutere, eller det blir ikke diskutert i hvert fall, helt sånn reelle problemer da. Reelle problemstillinger som man må ta hensyn til da. Og hun nevner for eksempel som et sånn eksempel at KrF de vedtok i ja, KrF vedtok at de skulle ta imot flere kvoteflyttinger, tror jeg det var, enn det som de ble enige om i regjering. Altså, de satt i regjering, der ble de enige om noe, men så vedtok de selv etterpå, partiet alene, at de skulle ta imot flere. Og en ting som hun sa med det, som var veldig interessant, er at hun sa at det er nesten som en form for sånn virtue signaling bare. At man bare viser at det, fordi at hvor mange du skal ta imot, det er bare tall, sant? Det blir bare signal, da. Det er bare, ja, du er bare, jeg er som moralsk person som har lyst til å ta imot flere. Og når alle debatter på en måte blir sånn, der du kan de som mener vi skal ta imot 50 fra moreleiren, liksom, hvis det blir bare sånn at det, ja, ja, men du kunne jo tatt imot flere. Du kunne jo tatt imot enda flere. Og det er på en måte alltid noe du kan kaste inn, da. Fordi at det liksom er bra å gjøre. Så, det er 7 milliarder mennesker i verden, så kunne alltid tatt imot flere. Ja, og det, til slutt så er det et rent rasjonelt spørsmål. Hvor mye penger har du, og hvor mye plass har du, basically? For det er det hun sier da, jeg skriver i denne boka, at okay, hvis du skal hjelpe alle, så er det jo ganske mange da, som trenger hjelp. Så du kan jo ta et kjempehøyt tall på det. Men ja, nå vet jeg ikke om dette er som henger sånn direkte inn med kanselleringskultur og scenenekt og sånn, men altså, det er jo en interessant ting da, det med politisk korrekthet og sånn, at det er noe som styrer debattene på en sånn måte at sannhet er liksom ikke det som en er opptatt av. Og det som jeg snakker litt om er at det er en ting at det styrer debatten, men det er noe helt annet at det styrer akademia. For forskning og akademia, det er noe. Det er en prosess, altså det er en måte å konstruere kunnskap på. Og det finnes mange forskjellige typer kunnskap. Altså jeg kan vite med mine følelser hvordan jeg har det. Det er kunnskap, ikke sant? Og jeg kan kjenne deg, og det er kunnskap. Men jeg kan også sitte, jeg kan løse et kryssord, finne ut av hva som passer hvor, og så huske det kryssordet, og ha kunnskap om det kryssordet. Det er også kunnskap. Eller jeg kan sitte og altså data mine ting. Det finnes mange typer kunnskap. Og akademia er et system da, for å produsere en bestemt type kunnskap. Og det er en type kunnskap som skal ha mer legitimitet og være mer troverdig enn andre. Fordi hver gang noe kommer fra et universitet, så skal alle kunne vite at dette her har blitt testet, det her har blitt prøvd, det har blitt utfordret, hvem som helst kan utfordre det. Mens hvis du kommer som en politiker og bare kommer med et utsagn, så er det bare, altså, det er bare noe du har sagt, ikke sant? Så problemet her er jo ikke, altså det er åpenbart problem med kanselleringskultur i samfunnsdebatten. Men når det kommer inn i akademia, så ødelegger det altså alt det akademia er. Det ødelegger forskningen, det ødelegger vitenskapen, og det degenererer bare umiddelbart til å bli ren politikk. Og det er det som er så giftig, fordi Vesten da, er jo bygd på noen sånne, det er en som heter Neil Ferguson, han har en veldig bra, jeg tror det er en dokumentarserie på BBC eller noe, det er lett å finne det i hvert fall. Det ligger på YouTube, tror jeg, han Neil Ferguson da, hvis du søker på han. Og han har en sånn serie som vi så på i et av fagene på Universitetet i Agder. Og spørsmålet der er basically why did the West beat the rest? Altså hvordan ble resten da liksom verdens sentrum? For historisk så har Vesten vært sånn utkant område. Vesteuropa, Nordeuropa er sånn kaldt og goldt sted der det er vanskelig å leve, mens de store imperiene er i Kina, India, Persia og sånn. Og så identifiserer han da sånn 5-6 sånne killer apps, kaller han det. Og disse killer apps, det har ment at det er ting som den vestlige kulturen klarte å på en måte downloade da, inn i mentaliteten sin og inn i samfunnet sitt, som ga de verdt det de trengte for å slå resten av verden, basically. Og en av de da, da har, blant annet da, vi nevnte jo i sted her, den protestantiske arbeidsetikk før vi begynte. Det er jo en av de, mener han. At man har satt arbeidet veldig høyt da, som verdi. Og en annen av de, det er at man bygger samfunnet på vitenskap, basically. Det her er bare en sånn, jeg har spilt mye Civilization 6 i det siste, gøy spill. Og hvis du liksom bare satser skikkelig på vitenskap og science der, så vinner du nesten alltid. Fordi at du,
du får så sykt store fordeler etter hvert, da, med at teknologien er bedre. Det er bare en lang måte å si på at Vesten er bygd på akademia. Ja. Og at når du lar akademia degenerere til en politisk arena, og ikke en måte å faktisk finne kunnskap på, så får du jo kollaps, ja. Basically. Min analyse av det her er det at nå i dag, sånn som det er, så handler det ikke så veldig mye om sannhet. Mm. Altså, man har på en måte kommet til, altså postmodernisme, man kan kalle det da, man har postmoderne sannhetsforståelse, der hver man på en måte har sin egen sannhet, og man er ikke så veldig opptatt av ja, objektivitet og det universelle, fordi at en i dag leser alt inn i et slags sånn marxistisk inspirert ja, system, der du har ulike grupper som på en måte undertrykker, det er en gruppe undertrykker en annen, makt er på en måte veldig viktig. Så da, ta kjønn som et eksempel, så har man ikke lyst til å tro på det som gir mest mening, og har ikke lyst til å leide etter en sannhet, for vi er så opptatt av på en måte makt, og hvem som undertrykker den andre, og sånn. Mm. Så da er jo det at det finnes to kjønn, og sånn, det er ikke et resultat av at det er det som gir mening. Altså, at jeg vil jo si at ord, eller fenomen, kjønn for eksempel, det må ha en definisjon. Når jeg er mann, så er jeg det fordi at jeg oppfyller visse sånn objektive kriterier. Det er ikke fordi at jeg bare identifiserer meg med det. Det samme som det bor. Og hvis vi går vekk fra objektive kriterier, og bare alt kan være hva som helst, så finnes ikke lenger sannhet, da finnes det ikke lenger definisjoner. Men det som man sier... Kan jeg skyte inn en liten ting? Ja, hvis du er rask, for jeg er halvveis i et resonemang, men kjør på. Så poenget her da, med at du er mann, og i så fall står i en posisjon av undertrykkelse, er at det faktisk er noe reelt noe, og noe objektivt noe, som gjør at du innehar en fordel som gjør at du kan undertrykke. Mm. Hvis du faktisk skal være marxist, hvis du faktisk skal ha undertrykkelsesystemet, så må du mene at objektiv sannhet finnes. Mm. Da må du faktisk si at det betyr noe å være mann, det betyr noe å være kvinne. Mm. Men det er jo det man på en måte ikke gjør da, eller ikke anerkjenner. Fordi at man ser på det at jeg er mann, det at du er mann, at det finnes objektivitet, at normer, ser ikke på det som et uttrykk for at objektiv sannhet, for at det finnes en Gud som har skapt verden, og at han har visse verdier og normer som vi skal leve etter fordi det er bra for oss. De ser ikke på det som det, men de ser på det som kun et uttrykk for makt og kultur. Og når dette spres da, videre til nye land, så kaller man det for kolonialisme. Og det er jo sant på en måte at i Vesten som har hatt kolonier, der man er tvunget idésystemer over folk. Men det som er viktig for meg å poengtere liksom inn i den sammenheng, er at når Vesten kommer og har en viss type ideer som de tror på, og om så de tvinger det over noen andre, så er jo spørsmålet, hva er sant? For det er ikke sånn at fordi at noen har tvunget noen med makt, så betyr det at det ikke er sant, og at vi ikke skal leve opp til det. Men det her maktfokuset går liksom inn i altså både når det kommer til kjønn, men også hudfarge. For eksempel det som Vesten har jo vært hvit, altså som de som har bodd der har vært hvite. Og da forbinder man det som de har kommet frem med hvithet. Og de har undertrykket svarthet, sant? Så tenker man at hvithet er en dårlig ting, fordi at det svarte har blitt undertrykt på en måte av det hvite, så derfor må vi få vekst hvithet og få tilbake svarthet. Men så er jo heller en greie veldig sånn rasistisk ting egentlig, fordi at vi knytter... Det er grunnleggende rasistisk per definisjon. Ja, vi knytter visse typer tanker og ideer og egentlig vitenskapelige fremskritt, normer og verdier, bare det å være en sivilisert person, til det at mennesker er hvite. Og hvis vi drar det ut til det ekstreme, som da noen gjør, så er på en måte matematikk, og det å tenke logisk, er hvithet og rasisme. Fordi at alt er liksom i et sånn tydelig maktperspektiv. Da. Det er jo uttrykk for hvithet, da. Og da kunne man jo bygd på det her som man sier, eller
protestantisk arbeidsetikken da, ikke sant? Ja. Det her jo Smithsonian Museum, tror jeg det en av de viktigste kulturelle institusjonene, eller mest legitime institusjonene i USA da. Det tror jeg var de som kom med det her arket sitt da, med liksom, hva toxic whiteness, eller hva liksom hvithet da? Mm. Og da var det masse sånne positive ting, som det jo rasistisk å si at dette her ikke liksom, at dette her hvitt da, det var en hardt arbeid, og liksom økonomisk, hva det for noe fornuft, eller liksom økonomisk rasjonalisme, eller sånne ting da. Mm. Og liksom, ja, disse tingene her, de er ikke asiatiske, liksom. Det er ikke afrikanske. Hardt arbeid, det er ikke afrikansk, liksom. Mm. Det er hvithet og vestlig kultur. Ja. Og det er det som blir jo tullet etter hvert, når man ser på noen av de tingene. Og når man tar de ideene så seriøst som de hevder at de burde bli tatt, og faktisk stiller spørsmål ved de, og behandler de som seriøse teorier, så blir det ganske mye rart som kommer ut av det. Ja, og for å dra det litt sånn tilbake til det som er snakket om tidligere, så er det jo at når alt handler om et sånn maktperspektiv, og man ikke leidet en sånn sannhet, da er det jo på en måte politisk korrekthet som rår da. Og jeg tenker jo at universitet, og du nevnte det jo i sted med det med kunnskap og sånn, universitet bør jo være stedet for sannhet, der man virkelig sånn søker sannhet. Og koste hva det koste vil. Ja. Altså, det har vært så mange dogmer, da, og så mange trospåstander som har latt seg utfordre, og har måttet tåle å bli utfordret. Mm. Veldig mange har blitt forkastet. Og hvorfor skal vi stoppe liksom, akkurat her med dagens trospåstander og dagens verdisystemer? Mm. Vi har jo prøvd alle de andre. Liksom. Ja. Hvorfor skal vi stoppe med postmodernisme og wokeness? Mm. Basically. Har du sett den dokumentaren What is a Woman av Matt Walsh? Ja, klassiker. Der går jeg inn på universitet og spør akademikere om hva en kvinne, og på en måte får de til å definere det begrepet. Og det kan de jo ikke, fordi at hvis de sier hva en kvinne er, definerer en kvinne, så vil man samtidig og ta og ekskludere de som ikke oppfylle de kriteriene. Og da blir du stående igjen med at ting ikke kan ha en definisjon. Ja. Altså, det blir sirkulært, og en kvinne er noen som definerer seg som en kvinne. Da det er kun en kvinne som vet hva en kvinne er. Mm. Gir ingen mening, for hvordan kan du bli en kvinne hvis det er kun kvinner som vet hva kvinner er? Mm. Kvinner som kategori bare forsvinner. Det er helt sånn, ulogisk. Men det synes jeg bare var interessant, det poenget som han nevnte, da, at han kom liksom til ikke universitet eller hva det var, og på en måte en utdanningsinstitusjon. Og så nevner han det at, ok, her har jeg kommet her, bør ikke der være en plass for sannhet, liksom. Mm. Ja, men så har man kommet inn i en sånn, saus av politisk korrekthet, da, som gjør at den ikke kan si tydelige ting. Og for de som ikke er helt med på det her toget, som kanskje også driver med naturvitenskap, typisk, så tror jeg at en sånn politisk korrekthet, sånn krav om det, kan føre til selvsensur. At den ikke tør å si helt sånn åpenbare fakta. Fordi at folk som studerer sosiologi, holdt på seg, og kjønnsforskning har liksom lagt premissene da, for all vitenskap. Mm. Og det er det egentlig handler om, og det er derfor jeg skriver veldig mye da, om til og med betente saker, sånn som transpolitikk og homofili og abort og sånne ting. Og det er fordi at det handler ikke om saken. Det handler ikke om det politiske spørsmålet. Mm. Jeg pleier å si at det er en religionskrig i Vesten mellom et objektivt virkelighetsbilde som egentlig kun gir mening hvis det funderer på kristendom, da, egentlig. Så alle konservative eller alle ikke-våk burde bli kristne hvis de ønsker å ha et filosofisk fundament for hvorfor de ikke skal være våk. Mm. Men det er da på den ene siden, og på den andre siden så ligger jo da basically noe man kan kalle det en radikal marxisme, man kan kalle det en selvmotsigende postmodernisme. Det er i hvert fall et eller annet rotete som prøver å få kontroll og makt og definere samfunnet, og det handler ikke om transpersoners rettigheter. Det handler om å få deg til å bruke språket deres. Det handler om å få deg til å bruke deres måte å forklare verden på.
For hvis du først gjør det, så vil alt det andre komme logisk. Det er litt som at, jeg pleier å tenke at politikk, da, det utgår fra en samfunnsanalyse, altså påstander om hvordan samfunnet funker. Og det utgår ifra påstander du har om hvordan mennesker funker, og hvordan verden er til. Og det bygger på filosofi, og filosofi bygger til syvende og sist på teologi. Hvis du ikke liker teologi, da, bruk metafysikk. Som er, jeg mener, metafysikk er teologi. Jeg definerer det som teologi. Alle er teologer. Alle er det. Så du starter med metafysikk, og du får en filosofi, og du får en samfunnsanalyse, og så får du politikk. Så hele poenget er at de vil ha deg med på metafysikken. De vil ha deg med på teologien. Yeah. Og hvis du først gjør det, så kan du bare drite i. Altså, da kommer du politiske kampen av seg selv. Og det er bare å se på kirka. Altså, så fort du er en liberal kristen, før eller siden, så kommer alle de andre sakene etter. Automatisk. Fordi du har lagt fra deg redskapene du har til å argumentere mot det. Og det er det som for meg er viktig. Det er derfor jeg skriver så mye. At for å få folk til å forstå at det handler ikke om saken. Det handler ikke engang om menneskene. Trist hvis folk blir såret. Men det er ikke det det handler om. Det handler om en religion. Det handler om et verdensbilde. Og målet er ikke at denne politiske seieren skal vinnes. Målet er at vi skal snakke dem språk. Og ja. Nei, jeg vet ikke hvordan jeg kom inn på det. Men det er jo, hvis det er liksom en ting som jeg vil ha, hvis det er en ting som jeg ønsker at verden skal forstå, så er det at det vi lever i nå er ikke politisk polarisering. Det er en god gammeldags europeisk religionskrig som foregår filosofisk og politisk gjennom universiteter, gjennom menigheter, gjennom politikk, gjennom offentlig utvalg og NOU-er og kunst- og kultur-Norge, alle disse stedene. Og så, du nevnte jo teologi i stad. Du er kristen, og jeg er kristen, og det her er jo en podcast som er en kristen podcast, der vi også snakker om samfunnet. Og altså, denne podcasten er til fundament, og det er jo en grunn til. Og det er jo fordi at jeg tenker, altså du sa at vi starter med metafysikken, altså vi starter med teologien. Alle er teologer. Hvis du sier noe om hva som er vakkert, hva som er stygt, hva som er bra, hva som er dårlig, hva som er etisk, hva som er uetisk, og så videre, da det er dogme. Hvis du sier noe om menneske, om menneske er verdifullt, at voldtekt er galt, da er vi inne på dogme. Da er vi teologer. Og det er det som jeg tenker er, altså, for oss kristne da, så bør jo grunnlaget være hva det Bibelen sier om disse her tingene. Men jeg tenkte jeg skulle spørre deg, som er kristen og som skriver litt på Facebook, men også i aviser, sånn som i Subjekt og så videre. Jeg hadde skrevet mer i aviser hvis det hadde tatt meg tid til det, for det er lettere å skrive på Facebook. men det er flere som har sagt at de gjerne publiserer mer, Facebook er bare perfekt. Men på hvilken måte, eller hvilken plass tror du religiøse, jeg tenker egentlig på kristne, jeg sier religiøse, kristne har i den offentlige debatten, som ofte foregår liksom på sekulære premisser? Det er, jeg har masse ideer, og så vet jeg ikke helt hvor jeg skal ende opp, men jeg føler jeg nevnte det litt i stad da, når jeg sa at hvis du ønsker et filosofisk alternativ, altså hvis du ønsker en faktisk begrunnelse til hvorfor det ikke skal være woke, eller bare postmoderne da. Hvis du ønsker en filosofi å bygge på, så må det nesten bli kristendom hvis den skal være velfundert hele veien. Du må ikke gå liksom hele veien og være en, du kan fint bare gå videre i livet ditt, hente unga og alt dette her, men hvis vi har et filosofisk system som henger sammen og som gir mening, så er det bare de kristne som funker, mener jeg da, som et alternativ. Og der tenker jeg nok at kristne da, de skal tørre å gå inn i disse miljøene som er imot woke, uansett hvor de er på de politiske fløyene, uansett hvor de er liksom i samfunnet, og tydelig fremme det kristne verdensbildet som et alternativ. Og jeg tror kristne skal være uredde. Jeg tror de skal ta på seg, man trenger ikke noe å snakke om evangeliet da, men fint det også. Ja, jeg tar tilbake ordene mine. Selvfølgelig skal vi snakke om evangeliet.
Men poenget mitt at i samfunnsdebatten så vet vi kan ha et større perspektiv, og vi kan leve for noe større enn hva som skjer med oss akkurat her og nå. Det burde gjøre oss veldig mye modere enn det vi er. Det burde få oss til å tørre å risikere å bli kansellert, for eksempel. Mm. Og realiteten at kansellering er jo svake saker. Altså, det er ikke, du vil oppdage at det er veldig mange flere som støtter deg enn det er som kritiserer deg. Ja. I hvert fall min erfaring. Det er bare sånn forsøk på kansellering, egentlig. Ja, vi er heldige i Norge, da, fordi at institusjonene fungerer bedre her enn i USA, for eksempel. De er mindre politiserte. Så når for eksempel ytringsfrihetskommisjonen skal sette seg ned og snakke om ytringsfrihet, så blir det ikke bare politisk. Det kommer faktisk fram til noe som er mer eller mindre solid. Og det er veldig bra. Men jeg tenker i hvert fall at vi som kristne, da, vi burde tørre å... Vi har god grunn til å være modigere enn alle som ikke er kristne når vi går inn i samfunnsdebatten. Da. Vi burde tørre å la den koste mer. Vi burde tørre å stå sterkere sammen. Og, vi har så godt nettverk da, rundt omkring i Norge, med menigheter overalt, og liksom, podcaster her og der. Og, vi burde samarbeide mer. Mm. Vi burde fokusere på å være en forent motstemme, og tolerere at vi trenger ikke være enige om alt. Altså, jeg kan lett liksom badmouthe katolikker, men jeg har kjempestor respekt for det også. Mm. Og så er vi uenige med de samme tingene, hvis du skjønner. Så jeg tenker at vi som kristne, da, teologi er viktig, men det er veldig mye samfunnsmessig vi kan være enige om, selv om vi ikke er enige om teologi. Mm. Så bare være flinkere til å stå sammen, være flinkere til å samarbeide med folk som vi ikke er helt identiske med. Og det er bare litt sånn der, jeg har jo tatt han der Andrew Tate litt i forsvar, for eksempel. Ja. Og han sier jo masse som er helt på jordet. Mm. Men det er jo når en... Det her er egentlig noe som skjedde med Alex Jones da, for noen år siden. Og det var jo bare... Og det var første gang sånn hadde skjedd. Og det var på... Han har en veldig stor reach, da. Bare generelt, Alex Jones er en sånn konspirasjonsteoretiker. Kanskje du skal redde den mikrofonen din, forresten? Ja, kanskje da. Jesus skal komme. Men det stativet er jo ikke helt oppegående. Ja, vi prøver det. Ja. Nei, ok. Det var litt rotete. Jeg skal prøve å forklare at det er veldig enkelt. Ja. Sånn, for noen år siden så er det en fyr som heter Alex Jones. Og han driver med masse sånn konspirasjonsteorier og sånn, og eliten, og hvis du har liksom hørt om sånn at eliten gjør froskene skjeve og sånn, hvis du har hørt om det, så er det han. Nei, du har ikke hørt om det. Nei, det går da. Mm. Han er en morsom fyr. Men han hadde enormt, han kanskje en av de største liksom, breach-tentrene på sosiale medier noensinne. Og på en dag, bare på noen timer, så er han plutselig borte fra alle sosiale medier, basically. Ja. Og det er jo basically, det var en koordinert, et koordinert samarbeid mellom alle de store tech-selskapene om å få han av internett, basically. Ja. Og det samme skjedde jo nå med Andrew Tate, basically. Og man har kalt det litt sånn der unpersoning, da. Når du plutselig bare tar... Altså, sosiale medier er så sykt viktige i dag. Det er bare sånn LinkedIn, ikke sant? Litt sånn der, det handler om så mye. Det handler om evnen til å kommunisere, og media kan spre løgner om deg, og når du både kan få løgner spredt om deg, og samtidig dine egne plattformer kan bli tatt fra deg umiddelbart på en dag gjennom samarbeid, gjennom ganske få selskaper som aktivt samarbeider, som vi vet det, fordi vi har sett sånne operasjoner før. Jeg synes det er ekstremt kritisk, og Andrew Tate kan si masse fæle ting om kvinner, altså kvinner har sagt masse fæle ting om menn i 10 år, uten at de har blitt kansellert for det. Og da er det jo prinsippet her da, i at at det sitter noen svært få svært mektige selskaper som samarbeider, og hvem som får lov til å prate, hvem som ikke får lov til å prate. Og hvis du er en politiker, så er dette her umiddelbart de første folk hadde sørget for å få på din side i enhver valgkamp. Og jeg husker jeg fikk et skikkelig sånn der wow moment. Det var, tror jeg, tidlig 2017 eller noe sånt nå. Og det var når Trump vant valget.
alle var... Hvor gammel er du egentlig? 29. 29? Okay. Ja. Jeg er 23, så... Ja, ah, gøy. Født i går. Ungdommen, vet du. Ja. Neida, Trump vant jo i 2016. Ja. Alle var sure. Mm. Og så begynte Facebook etter noen måneder eller noe, og de inngikk et samarbeid da. Med, eller de inngikk et samarbeid, de begynte å ha samtaler med den amerikanske regjeringen for å finne ut da hvordan kan... altså, hvordan kan vi samarbeide? Jeg husker ikke om det var et eller annet det var. Men det var bare sånn skifter da, for man gikk fra å fordømme Trump til å plutselig basically alliere seg og dermed anerkjenne og legitimisere hans regjering da. Og da skjønte jeg at... Hvem gjorde det? Mark Zuckerberg i ja. Facebook. Okay. Så det betydde for meg var at Facebook, som alltid hadde vært liberale, mm-hmm. var plutselig ikke liberale. De støtta hvem det nå var som ledet i politikken. Okay. At de var villige til å samarbeide med høyresiden, de var villige til å gi plattformen og støtte opp under også høyresiden, hvis det er de som... Altså, det var bare sånn... På engelsk så sier man cast their lot. They cast their lot with the Republicans. Mm-hmm. De lot seg ta den risikoen det var og samarbeide med republikanerne, basically. Og la seg assosiere med det. Og da skjønte jeg at... De tenker jo strategisk. De tenker maktpolitisk. Altså, de støtter makta, basically. Og det for meg var et sånn der en wake-up call på at alle disse sosiale mediene, de er jo politiske, basically. Ikke nødvendigvis direkte, men når Elon Musk skal kjøpe opp Twitter, når han har lyst til å gjøre det, da, ja. Umiddelbart, det viktigste med det er at det er politisk. Det viktigste med det er at han lover en free speech-plattform som ikke er, ikke er venstrepolitisk. Da. Ja. Og da... jeg vet ikke, det blir jo venstre, så de prøver å... Det har de alltid gjort. Det marxisme handler om i veldig stor grad er å skape bevissthet rundt din posisjon som undertrykt. Mm-hmm. Så det er veldig viktig for venstre siden å gjøre alt politisk. Du skal ikke ha på en måte... Det skal ikke være noen arenaer som ikke er politiske. Når det er amerikansk fotball, så skal du knele for the anthem, ikke sant? Mm-hmm. Når du har en barnehage, et bibliotek, så skal det være, altså det skal være pride, og det skal opplæres i kjønnsteori. Alle arenaer av samfunnet skal være politiske på venstre siden. Og det er det som er dagens realitet, basically. Det er derfor det er så slitsomt å være i samfunnsdebatten, slitsomt å følge med i samfunnet, for det er politikk overalt. Mm. Du kan ikke bare gå og se en mann sparke en kule med lær. Nei. Det er liksom alltid politikk, da. Og ja, nå var jo spørsmålet egentlig, hvordan kan vi kristne være aktive i samfunnet? Ja. Men for meg så er det viktig, da, at man må skjønne det samfunnet man lever i. Mm. Det tenker jeg, sånn at du faktisk lever i samfunnet. Mm. Du må være aktiv i samfunnet, ikke aktiv oppe i drømmehudet ditt. Ja. Du må skjønne hva som er den politiske realiteten. Du må forstå hva som er motivasjonen til, altså, til de selskapene som styrer verden, basically. Mm. Man må skjønne hva det er som driver samfunnet fremover. Man må skjønne hva som motiverer stater. Så jeg har studert statsvitenskap, da. Mm. Så derfor er politikk kjempeinteressant. Mm. Men liksom, det er en måte som stater tenker på. Det er liksom PST, da. De har aldri noensinne hatt nok informasjon. De krever alltid mer informasjon for å beskytte seg mot terror. Mm. For det er jobben deres, terror. Privatliv er ikke jobben deres. Jobben deres er å stanse og overvåke terror. Ja. Så de har aldri nok informasjon. De kommer aldri til å slutte å be om mer overvåkning. Ja. Fordi ellers så er det ikke noen grunn til at PST finnes. Mm. Og det er liksom... Vi må på en måte forstå at det er noens jobb å sørge for at PST ikke får villa si hver gang. Det er noens jobb å sørge for at kunstorganisasjonene ikke alltid får mer penger til akkurat det de vil. Ja. Det er noens jobb å sørge for at akademia faktisk er akademia og ikke politikk. Mm. Så det er vanskelig og det blir veldig vagt. Da. Men vi må skjønne samfunnet. Vi må skjønne vår egen tro. Vi må tørre å stå sammen. Vi må tørre å stå for noe. Vi må la det koste. Og så må vi må ta på oss det ansvaret det er å gjenkjenne at det er ingen som står tryggere enn det vi gjør mm. når det kommer til vi har ikke noe å tape, og vi har himmelrik å vinne, basically. Mm. Mm. Og det kan ikke alle andre si. Nei. Og det betyr at vi har et særlig stort ansvar
for å ta en kamp som koster noe, og ta en kamp som er utfordrende og vanskelig. Når det kommer til kristne sitt sånn samfunnsengasjement, så er det jo noen saker som er veldig sånn åpenbare, vil jeg si, og som vi har diskutert mye på denne podcasten, og det er ting som har med kjønn, ting som har med seksualitet, ting som har med altså, aktiv dødshjelp, abort og sånn, der vi har et menneskesyn som sier at det er både ikke størrelse på foster eller hvor langt det har kommet i utviklingen, som er noe å si, på hvor mye verdi det har, men det faktum at det er et individ. Og de tingene er bra, det har vi diskutert før på podcasten, og det synes jeg er veldig klart egentlig. Men det som jeg synes også er en interessant debatt, og du nevnte jo også tidligere, er det her med kunst og kultur. For postmodernisme og ideologi generelt har jo også noe å si på hva slags type arkitektur, hva slags type kunst som blir lagt. Og da er det jo også noen som reagerer på sånn type kunst som blir lagt i dag, og søker mer til en sånn denne, hva skal jeg si, objektiv standard for kunst. Så du har jo litt den nærdrøm-gjengen på en måte. Ja. Det er litt sånn type folk. Du har sløseri. Hvem er de egentlig? Hvorfor? Altså hvis jeg ikke hadde visst noen kunst, så hadde ikke det sagt meg nå. Ja. Jeg kan jo så lide at jeg er så redd for å gi en beskrivelse sånn, som ikke er på en måte presis, ja. Men fordi at jeg vet at noen av de der folk kanskje hører på dette også, så det er som, det som er så ille. Men Nadrum-gjengen er en gruppe sære folk som maler figurativ kunst i en viss type stil, da, der de er veldig sånn opptatt av å få fram det objektivt vakre, da, og stille seg litt sånn kritisk til type moderne, abstrakt kunst. Ja. Så man kjenner på en måte igjen for en som liksom ikke har vært noe om kunst. Jeg tolker litt som at de fornekter liksom modernismen. Da. Ja. Det er liksom de nekter å være med på premissene til at moderne kunst skal, ikke si eksistere, men liksom den der at det er veien vi skal gå. De sier nei, moderne kunst og postmoderne kunst, det er ikke veien vi skal gå. Ja. Det er litt sånn jeg tolker de da. Og så prøver de å gå til det mer tradisjonelle. De maler figurativt, altså de maler ting som når du ser det, så skjønner du hva det er. Ja. Og det er jo ikke veldig populært i det norske kunstmiljøet, av en eller annen grunn. Ja, og hvis alt det med sånn var feil, så får William Heimdall, som har oppe på podcasten, bare sende melding. Men i tillegg så har du sånn sløseri ombudsmannen, Facebook-side som har fått ganske mange sånn likes etter hvert, der de legger ut sånn type klipp av kunst, ja, forestillinger, danseforestillinger og så videre, teater, som folk bare synes er sånn, det her så veldig rart ut. Tenk en vanlig person, hvorfor skal staten bruke masse penger på å støtte det her? Du har arkitekturopprøret, jeg vet ikke om jeg sa det i stad, som også viser bilder av stygge bygninger. Bilder av stygge bygg, og litt sånn eldre bygg, som de mener ser fine ut da. Og der, men her er jo en interessant debatt, synes jeg, fordi at jeg synes det er litt vanskelig når det kommer til ting som har med estetikker, å si hva er egentlig objektivt vakker, og hva er bare mine preferanser, liksom. Og noen ganger arkitekturopprør, sånn for eksempel, så lurer jeg på om det man søker tilbake til, er det egentlig noe objektivt vakkert, eller er det bare, er man bare gammeldags arkaisk, liksom? Jeg vil bare ha noe som ser gammeldags ut. Altså, det kan jo være mer enn en ting, det trenger ikke være sånn enten eller. Men jeg vil anta du noen tanker, at du har noen tanker rundt det. Ja, først vil jeg bare si at jeg synes det er kjempeinteressant, og jeg er egentlig ganske på det her at objektiv skjønnhet finnes. Det objektivt vakre, det finnes. Men det er ikke alltid lett å si hva det er. Og det handler, eller det er lett å si hva det er som gjør noe objektivt vakkert, men ikke si alt av det som gjør noe objektivt vakkert. For mye av det er jo meningen, det er konteksten, det er egne tolkninger. Men Jordan Peterson, han sa en gang at beauty is organized complexity. Yeah. Og det, hvis du faktisk tenker litt, og du husker på det uttrykket når du går ut i verden og ser på de tingene som er vakkert, så innser du at, oi, ja, men det er jo sant. Altså, vi synes at ting er vakkert hvis det er komplekst, men organisert. Ofte ikke ekstremt strukturert, men
hvis du har vært i, jeg har mye familie fra Nordvestlandet da, kommer egentlig derfra. Og Molde-panorama jo noen av de vakreste utsiktene som går an å se. Hvis man i Molde noen gang, så man drar på utsikten, som rett over byen, og så må du bare se liksom, dusinvis av fjell bortover. Men så det en struktur i det da, det utrolig vakkert. Men fjellene er omtrent like høye, de har liksom omtrent samme mellomrom mellom hverandre, men litt variasjon, men det en harmonisk variasjon. Og så det andre linjer i landskapet som gjør at det her, det framheves da på en veldig god måte. Og det jo samme med hva det som kjennetegner mennesker som alle er enige om er vakre, og kontra mennesker alle er enige om ikke er vakre. Og det jo, hvis man begynner å trekke masse linjer og sånne ting, så ser jeg at ja, det masse symmetri. Ja. Det jo masse struktur, og det gyllene snitt går igjen og igjen. Da. Og menneskehjernen bare sånn at noen ting bare digger menneskehjernen. Og vi vet ikke hvorfor. Bevisst, vi vet hva det fordi vi kan observere det utenifra. Ja. Men når du opplever det, så vet du ikke hvorfor. Og en annen ting, da, det jo i musikk, for eksempel, den der kvinten. Da. Hvis du går, jeg tror jeg dårlig på musikk, da, men jeg tror hvis du går fem noter, eller fem halvnoter opp, hvis du går fem steg opp da, på note, det mellomrommet oppleves som det mest harmoniske mellomrommet i musikken, hvis det var slått det riktig. Kontra for eksempel en ters, da, som tre hakk opp, eller det går en oktav opp. Da. Det ikke den samme følelsen av på en måte, det å komme hjem, eller det å liksom, av harmoni, da. Så det objektivt vakre finnes, og det her det mye av renessansekunsten bygd på. Det jo å finne disse tingene som hva det som riktig, hva det som vakkert, liksom. Det et eller annet med den der, ja, en firkant som ser liksom sånn ut, og ikke liksom rar ut, ikke sant? Altså, det var bare en veldig rask bekreftelse av at du ikke bare gammeldags og teit, for du liker klassisk kunst. Den klassiske kunsten søkte det som var harmonisk og vakkert. Og ja, det egentlig, vi syns at det som harmonisk vakkert, basically. Så objektiv skjønnhet finnes, men det så mye mer enn bare det rent strukturelle og visuelle som går inn i disse tingene. Det drømmer og tanker og sånne ting også, så du klarer aldri å fange helheten. Men fordi noe ikke alt, så betyr ikke det at det ingenting. Men det var jo ikke bare en utbrodering og et bittelite punkt. Det har jeg veldig lyst til å snakke om, som jeg nevnte litt for deg i sted også. Det jo hvorfor kunst interessant. Vi har fått veldig mange spørsmål om det. Jeg har begynt å poste mye kunst på liksom, Instagram og sosiale medier og sånne ting. Da. Og strategien da har bare vært veldig impulsivt, litt som på Facebook også. Det egentlig alt jeg gjør. Det bare sånn, her mener jeg noe, jeg skriver det, trykk enter, ferdig. Ikke sant? Oi, her var et fint bilde, del, send, ferdig. Og grunnen til det at det vakre av det som skjønnhet, da, det snakker bare rett til deg med en gang. Du trenger ikke noe rasjonalisme for å forklare det, egentlig. Selv om du kan sitte og snakke om det, så trenger du ikke det. Det bare vakkert. Og det noe med at det derfor kunst viktig, fordi det snakker så direkte. Du trenger ikke noe filosofi, du trenger ikke noe arkitekturoppgjøre. Du kunne ha dratt masse filosofi og masse politikk inn i det, men det så enkelt som å si, her noe stygt nå, her noe vakkert nå. Og alle er enige om at det her penere enn det der. Som bare for å kaste inn en ting der, litt interessant, fordi at kunsten virker jo å ha blitt veldig sånn elitistisk, kaller man det. Altså ovenfra og ned, en litt sånn, at det sånn elite som du må ha gått på KIO, holdt det på seg, eller arkitekturhøyskolen, hvis noen heter det, høyskolen, for å forstå dette her. Men mann i gader som bare ser et bygg og sier, det var stygt. Der eneste responsen man har, er på en måte, ikke uttaler så sterkt om ting som du på en måte ikke forstår. Og i arkitekturopprøret. Folk kan ikke bare se at det var noe stygt å si det, liksom. Og de som liker på en måte stygge ting, da, de som forsvarer moderne arkitektur, de sier jo ikke om dette her bedre. De sier om dette det som blir etterspurt. For det vi kan produsere billigst, lettest og raskest, basically. Så liksom responsen da, til de som kritiserer disse vanlige dumme menneskene som bare sier dette pent, dette stygt, responsen der jo ikke, nei, vi kan bedre enn deg. Responsen jo basically, nei, det dette folk vil ha. Men det ikke det folk vil ha, basically. Og det bringer meg inn, det en god segue inn i det som jeg kanskje du egentlig spurte litt om da.
Og det er hvorfor er dette her relevant? Og det er fordi kunst er politisk. Og det er som jeg sa i stad, venstresiden vil gjøre alt politisk. Men og, det burde være politisk, eller at det har blitt det? Det vil være politisk av natur, egentlig. Men dagens kunst-Norge er veldig aktivt og bevisst politisk. Det er ikke sånn at du liksom... altså et eksempel da, forklarer forskjellen her. Vi snakker jo om svart og hvit kultur, da, en høyverdig sivilisert. Alexandre Dumas er jo en fantastisk, var en fantastisk forfatter. Mm. Han skrev jo, var det, var Greven av Monte Cristo han skrev? Jeg husker ikke. Han er i hvert fall... Jeg er ikke oversikt. Nei, han er i hvert fall en, altså en høyt elsket forfatter som har bidratt til vestlig kulturkanonen. Men han var svart, mm-hmm. og han var født i Afrika, tror jeg. Og han, og det er liksom bare sånn, vi har Frederick Douglass for eksempel. Han var jo en politisk forkjemper for svartes frihet i USA. Alexander Dumas mente ikke å bedrive politikk, tror jeg, når han skrev noen av de vakreste bøkene som hadde vært skrevet i Europa på den tiden. Men det ble en politisk handling at han gjorde det. Ja. Fordi du kan ikke lenger peke på svarte og kalle det for lavkultur og usivilisert rase. Du må faktisk anerkjenne at de produserer noe av det vakreste som vi har i Europa. Og da er liksom den der, det er en forskjell da, på at du er eksplisitt politisk, og at det du gjør får politiske følger. Men i Norge så er kunstmiljøet generelt direkte politisk og bevisst politisk. Og det, det er viktig, eller jeg liker å snakke om kunstmiljøet fordi det er et sånn, det virker så fjernt. Og fordi det virker fjernt, så får du liksom lov til å holde på det sånn som du vil. Ja. Men det er et sånn mikrokosm, da. Det er en bitteliten, et mini-miniatyrbilde av hele denne religionskrigen som jeg snakket om. Mm-hmm. Fordi det beskriver liksom den gangen da, i vestlig kultur, der Europa en gang var bygd på en slags tradisjonalisme, eller bygd på en, altså kirkens autoritet, et klassisk verdensbilde med tro på Gud, og en tro på menneskets hellighet. Så kom modernismen med Marx, Darwin, Freud og så lignende. Og Nietzsche, han ser det komme, og han er på en måte, det virker som han er sånn redd for det, men han sier at det her er veien vi må gå på. Og da forkaster man Gud. Da. Nietzsche sa at Gud er død, og det betyr ikke at Gud liksom var bevist og ikke fantes, det betyr at Gud var ikke relevant for samfunnet lenger. Altså, vi har drept Gud, altså Gud er død, og vi er hans gravmenn, det er vi som har tatt den ut. Kastet den ut døra. Hvem var vi som trodde at vi kunne drikke opp havet? Trodde at vi kunne lenke jorda vekk fra sola? At vi kunne slukke stjerner på himmelen? Vi forstår ikke hva det er vi har gjort. Vi skjønner ikke konsekvensene av å fjerne Gud fra samfunnet. Og så på en måte profeterte han da nærmest at nå som vi har fjernet Gud, så kommer det 20. århundre, altså 1900-tallet, til å bli mer blodigere enn de foregående 19 århundrene til sammen. Og det ble det jo i lett. For han sa at det kommer til å komme forferdelige ideologier ut av dette her. Kommunisme og fascisme og nazisme, alle disse tingene oppstår da som en del av modernismen. Og det som skjer da, er at første og andre verdenskrig, av litt forskjellige grunner, blir to sånne ideologiske traumer da, for Europa. Der Europa mister totalt troen på seg selv, og mister troen på sin egen godhet, og blir redd for alt som ligner på patriotisme, nasjonalisme, og troen på at det man har å komme med er noe bra. Og det er veldig ironisk, fordi i de neste 10 årene så kommer Europa og bygger altså, de beste verdensdelene, eller altså bare lavest barnedødelighet, høyest sosial mobilitet, altså bare best på alt, egentlig. Men kontinentet er overbevist om at du er ond, liksom. Verre enn alle andre rundt deg, og så er du egentlig kanskje det beste som noensinne har eksistert, da, ironisk nok, etter alle disse klassiske målestokkene. Og dette her ideologiske traume som modernismen ender opp i, leder oss inn i postmodernismen, der vi blir livredde for nazistene og kommunistene og alt, og bare bestemmer oss for å slutte å tro på sånne store fortellinger, slutte å tro på store samfunnsprosjekter, og egentlig bare slutte å tro på alt, og mennesket må bli målet til alle ting. Da. Og den store ironien her er at postmodernismen, jeg har fått litt pepper for å si dette her tidligere, men jeg mener det,
jeg kan si det på en litt mer litt mer imøtekommende måte enn det jeg gjorde forrige gang jeg sa det og fikk pepper. Og det er at postmodernismen har veldig store likheter med de første sofistene som Platon kritiserte for sånn 2500 år siden. Mm-hmm. Og jeg mener at postmodernismen har liksom tatt det steget da, med å på en generasjon da, oppløst 2500 år med vestlig filosofi. Ja. Og basically er det største filosofiske tilbakeskrittet i historien, mer eller mindre. Og postmodernisme er ikke noe nytt og spennende, eller det er ikke noe smart oppdagelser, egentlig. I gammel indisk filosofi for sånn 5-6000 år siden sa de samme tingene. Ja. Så man hadde ikke trengt å kalle noe nytt en gang heller. Og det gjør det kanskje lettere å forstå da, når jeg sier at det er en religionskrig, er at premissene på postmodernismen ligner mer på gammel gresk sofisme eller varianter av hinduisme enn det de gjør moderne, fornuftig tenkning, basically. Men for å prøve å gi en oppsummering da, til hva jeg akkurat har sagt. Ja. Vi må gå videre snart, men ja. Ja. Nei, vi går fra et tradisjonelt samfunn inn til en modernistisk samfunn. Det er veldig stor tro på menneskehetens fornuft. Mm. Det går til helvete bokstavlig talt. Og så blir vi livredde for det samfunnet, og vi kommer med postmodernismen. Og vi begynner å bli livredde for oss selv, vi begynner å hate oss selv, vi begynner å rive opp alt det som har gjort Vesten bra. Da. Og der, poenget mitt er at dette her er ekstremt synlig i kunsten. Og det er derfor kunstdebatten er veldig... det er så lett å forstå. Hvem som helst kan se Mona Lisa og si at dette er bra kunst. Mm. Og så kan du se moderne kunst og si oi, han fyren her, Edvard Munch, han var nok ikke helt velbevart. Det er jo stor kunst, men han trenger jo hjelp. Mm-hmm. Og så kommer vi fra det til liksom en banan teipet fast i veggen, og så innser du at oi, shit, vi vet ikke hva vi driver med. Mm. Ikke sant? Og da henger jeg meg heller i båten til Odd Nerdrum, Vebjørn Sand og de gutta der, som sier at modernismen og postmodernismen må jo komme oss vekk ifra. Mm. Og vi må gå tilbake til røttene. Jeg tror vi må være litt sånn fortapte sønn, da, som våkner opp, sitter liksom med hodet i grisebingen og masse søppel og mat i ansiktet, og våkner opp og bare, hva er det jeg driver med? Ja. Jeg må komme meg hjem til far. Mm. Og der tror jeg de kristne da, må komme inn i samfunnet og si, hei, her er pappa. Mm. Gå dit. Så det, ja, en quote som jeg har lyst til å sitere, han, G.K. Chesterton, en av mine store litterære helter. Mm-hmm. Han var en journalist som var en barn av modernismen, veldig rasjonalistisk, trodde han var veldig smart, og så bestemte han seg for at han skulle nøste opp i religion, da, finne liksom hva er den sanne tro og sånne ting. Og så ble han kristen da, og innså at nei, men du, disse her gamledagse folk hadde jo rett hele tiden. Og så ble han en veldig sterk talerør da, på tidlig 1900-tallet, midt i denne her gale modernistiske tida med Darwin og Freud og Marx og sånn. Og han var ekstremt verdifull. Vi har ikke sett verdien av han enda, eller vi har ikke våknet opp da, til hvor viktig han har vært. Men han inspirerte spesielt Tolkien og C.S. Lewis da, til å skrive. Og han har en bok som heter Orthodoxy. Den ligger som lydbok på YouTube. Alle må høre de første tre kapitlene av den. Det er tre kapitler som har forandret verden og kommer til å fortsette å forandre verden. Og det han basically sier er den moderne verden ser ut til å være et menneske som har satt seg opp mot en murvegg, bøyer hodet sitt fremover, og løper så raskt han kan inn i den murveggen med hodet først. Mm. Det er sånn vi er i dag. Mm. Og så sier han det vi må gjøre er å våkne opp og slutte å løpe med ansiktet først inn i den murveggen. Mm. Og det er jo... han ler da, av samtiden sin, og det er det som gjør han så viktig. At han ikke bare kritiserer og driver politikk og er kontroversiell og sånne ting, men han identifiserer seg med den. Han sier, sånn var jeg. Se så dumme vi er. Ja. Se så hovmodige vi er. Se alt det vi tror vi vet, som vi ikke vet. Se alt vi tror vi forstår, som vi ikke forstår. Se hvor lite villige vi er til å snu oss rundt. Og så sier han at vi kan ikke lenger prate logikk. Vi må fortelle eventyr. Vi må finne opp de gamle mytologiene på nytt, da. Ikke være så stolte at ikke vi kan lese Hobbiten og tro at det som står her kan forandre verden, eller at det som står her er viktig, for det er det. Barnebøker er kanskje det som det er kanskje det eneste stedet der folk virkelig kan finne sannheten
på nytt, fordi det kanskje er det ene stedet de ikke forventer å finne den. Så de leser det, og de tror på det. Og det er ikke bare politikk, det er ikke bare filosofi. Og det er et annet svar. Hva kan kristne gjøre? Vi må fortelle gode historier. Det vet jeg andre har sagt også. Skal begynne å skrive romaner. Ja, ja. Hvorfor ikke? Ja, blir C.S. Lewis, og det er jo interessant også at det, noen av altså disse bøkene her lever jo ennå. Folk kjenner seg igjen i de historiene i sånn grad at de blir underholdt av det. Og Netflix skal jeg filmatisere faktisk alle de 7 Narnia-bøkene, så det blir interessant. Oi. Men nå som vi har brukt egentlig alltid som med sko. Så må ja, hele dagen, ja. Bare... så må vi gå videre på neste tema. Vi kan prøve å bare snakke om en del av disse tingene her allerede. Ja. Trenger ikke gå sånn super i dypen på sånn alt. Men altså ytringsfrihetskommisjonen, det nevnte vi. Og 2 år siden, tror jeg, så ble en kommisjon da utvalgt av... Ikke utvalgt dette. Det blir utnevnt etter det. Utnevnt av regjeringen for å granske situasjonen til ytringsfriheten i Norge. Og fristen for å komme med der rapporten var nå 15. august, var det? Sikkert. Ja. Den kom de med på Arendalsuka, og du var der og fikk med deg det. Jeg tenker at vi kan snakke litt om det, for det er bare veldig interessant også det at de faktisk har brukt tid på så å undersøke hva som er tilstand i Norge, og komme med noen sånn konkrete tiltak da, forslag da, til for eksempel lovendringer og sånne ting. Og jeg har sett på den rapporten, og den er veldig nøye. Ja. Så det å bare gå inn og lese, altså bare søke på ytringsfrihetskommisjonen, liksom, og så gå inn der og finne rapporten, jeg vet ikke hvor mange 100 sider den er på, men gå inn der veldig nøye, du får, kan vite veldig mye om veldig mange ulike ting da, som har med ytringsfrihet i Norge å gjøre. Det har gått veldig inn for at det skal være leselig for alle, og at folk skal kunne bruke det som et oppslagsverk, og liksom referere til det. Ikke bare at det her er masse tekst og rot, men at det skal være allmenneie da. Ja. Så jeg tenker at da får man bruke det da, gå inn i det. Hva er det som står der om sosiale medier og sensur, for eksempel? Hva er det som står der om akademisk frihet? Bruk det, og finne ut hvilke rettigheter du har, og hvor du burde stille deg. Men en ting som de sa da, i rapporten, er jo, de sa faktisk at det står ganske bra til med ytringsfriheten i Norge, og at de egentlig ikke liksom kjente seg igjen i denne bildet om at det har blitt så veldig mye mer polarisert nå. Likevel tar de opp noen utfordringer da. Men du var på utdelingen av eller framføring, alt jeg vil si. Jeg kommer ikke på sånn helt basic ord. De, framføring er jo morsomt ord da. Og ikke en teaterforestilling. I Syke, fremleggelse i I don't know, men folk vet ikke hva jeg mener i hvert fall. Av denne rapporten, hva var inntrykket ditt av, eller hva synes du om det? Det som er spesielt med denne rapporten, altså når du setter en sånn kommisjon, er at den skal reflektere hele samfunnet. Ja. Og når de først kommer med et resultat, og det resultatet var enstemmig, det var ikke noe indre dissens, så er det egentlig veldig førende. Ja. For da sier det til hele Stortinget og alle politiske partiene, dette her er sunn fornuft. Ja. Og masse forskjellige folk og masse forskjellige deler av samfunnet sagt at det er sunn fornuft. Mm. Som en mainstream tilnærming, at dette her er det samfunnet er enige om, så synes jeg at den er veldig bra. Ja. Hadde jeg lagd den, så hadde den sikkert vært litt annerledes. Ja. Men så er det ikke sånn at jeg nødvendigvis er samfunnets kompassnål. Det må jo sies. Så, men det er jo... Jeg synes det er... Ja, det er det som er spesielt med den, er at den... den er så klar da, på ytringsfrihetens rammer og viktighet. Og at det er... Den sier at det står bra til. Yeah. Men den markerer også opp veldig mange store og alvorlige trusler. Og det at disse tingene her blir politisk mainstream er viktig. Og så vil jeg si at det står bra til ytringsfriheten i Norge relativt til andre land, men det sier ikke nødvendigvis veldig mye, for det kommer veldig an på hvordan ting er i andre land. Og vi har jo grunnleggende samfunnsstrukturer. Jeg nevnte litt det her med tech-giganter, økende statlig makt, økende... Altså, du har staten på den ene siden, og du har bedriftene på den andre siden,
og begge får stadig mer og mer innflytelse inn i menneskers liv. Det ikke mye menneske igjen til slutt, mener jeg da. At vi har det bedre enn folk har det i... Altså, jeg var nylig i Uzbekistan, i Sentral-Asia, diktatur. Ja, vi har det mye bedre der, men det ikke det som målet. Nei. Så... jeg hadde noe fornuftig å si her. Hva var det? Nei, konklusjonen deres da, hvis jeg kan si det på ett ord, er at juridisk sett så står det veldig bra til med ytringsfriheten i Norge. Men at der kampen må stå, det er ytringskultur. Det er at folk kjenner at de kan anvende ytringsfriheten. Og at infrastrukturen for ytringsfrihet styrkes. Så altså, de sier det står bra til, men det sier at det er mange trusler. Det er litt som at du står her, og her er det godt, vi har murer, men der kommer den fiende. Ja. Den fienden kommer raskt, og den kommer kraftig. Så vi må styrke infrastrukturen, så de sier ikke at alt er bra, la oss lene oss tilbake. De sier alt er bra, men vi har en veldig stor jobb å gjøre. Ja. Og da sier at du må styrke infrastrukturen. Da. Så da snakker du mye om, for eksempel, jeg leste mest om det her med akademia, at de må liksom jobbe da, for at akademiske institusjoner forstår og opplæres i at både forskning og undervisning, men også formidling ellers i samfunnet, at det er akademias jobb å legge til rette for at folk forstår rettighetene sine, at de, altså basically da, sier at det offentlige må opplære akademia i ytringsfrihetsrettigheter og ytringsfrihetsproblematikk. Da. Og det ser vi da, norsk kanselering, det har jeg sett litt på i forhold til masteroppgaven min, i USA så har kanselleringskulturen gjerne vært sånn en svær velde med folk, liksom forsøker å bruke makt for å stoppe folk og si det de mener. I Norge så handler det mer om det som ikke blir sagt og det som ikke blir gjort, og at folk er redde for konsekvensene fra mennesker rundt seg. Og da fagmiljøet, sitt eget fagmiljø, da, sine egne ledere og sånne ting. Så man unnlater å gjøre ting. Ja, nå mister jeg tråden på det også. Det er alltid. Men, Jeg kan gå videre også til å snakke om altså fordi ytrings... nå må man avslutte, egentlig. Men ytrings... kultur er jo en ting, men det de også diskuterte en del var rent sånn juridiske innskrenkninger som vi har i ytringsfriheten, og som vi i Norge tenker er bra. Da. Og det som de sa, det var veldig mye diskusjon rundt, var denne straffelovens paragraf 185, som handler om hatytringer, og jeg har den her, så jeg kan bare lese litt av den. Der står det at med bot eller fengsel inntil 3 år straffes den som forsettelig eller grovt uaktsomt offentlig setter fram en diskriminerende eller hatefull ytring. Og en hatefull ytring, det defineres som det å true eller forhåne noen, eller fremme hat, forfølgelse eller ringeakt overfor noen på grunn av deres hudfarge eller nasjonal etnisk opprinnelse, religion og livssyn, seksuell orientering, kjønnsidentitet eller kjønnsuttrykk osv. Det er en kontroversiell lov som har blitt en del diskutert, og den er også veldig uenige. Men konklusjonen var at den må bestå, men de ønsket at den skulle være litt sånn tydeligere, fordi det er litt sånn arkaisk, gammeldags, ringakt, hva det betyr egentlig det. Men så er det en del kristne da, som er litt sånn redd for at oi, kommer dette her til å bli brukt imot oss da? Hvis noen finner det hatefullt og forhåndende, at man for eksempel sier at det finnes kjønn, kommer det til å bli straffet for det? Men så er jeg veldig tydelig på rapporten da, at for at noen skal regnes, bli regnet som regnet som straffbart, så må det være en sånn såkalt kvalifisert krenkende ytring, eller ytring av sånn, hva skal jeg skrive her? Kvalifisert krenkende karakter. Men det betyr da at det må det være det en, liksom en vanlig person vil anse som krenkende. Så hverken det jeg mener med det jeg sier, eller det du opplever, men det en sånn vanlig person vil anse som svært eller rett og slett, krenkende. Liksom. Det en liten gruppe mennesker sier at en vanlig person ville ha ansett som krenkende. Og det er problemligger. Det er jo det er ikke bare tolkning. Det er ikke bare det du som sier. Det er ett lag med tolkning. Men så er det hva den andre personen, to lag med tolkning, ville sagt. Men i realiteten, i rettspraksis, hva dette utvalget, eller juryen, eller tre, det er tre lag med tolkning, det er helt på jordet. Det funker jo ikke, mener jeg.
Så det jeg vil ha gjort for å endre den, eller ja, man burde bare fjerne ordet hat i det hele tatt. Mm-hmm. Altså alt som er med hat å gjøre, bare fjerne det. Fordi du må definere det. Du kan ikke vite andres følelser, hvis du skjønner. Du kan ikke vite andres indre intensjoner, mindre de sier det selv. Mm. Så det må defineres. Og når du så definerer det, eller når de definerer det, og du leser det opp, så ser ikke jeg forskjellen på det der og diskriminering. Mm-hmm. Ikke sant? Ja, men det her er diskriminerende ytringer. Det er ytringer som ringakter, bla, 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 bla. Mm. Tenker jeg bare fjern hat fra det, for det gjør det bare vanskeligere. Ok, men hva skal stå? Hva sa du? Hva skal stå der, da? Skal man bare fjerne hele paragrafen? De som fremmer diskriminerende ytringer, som nedvurderer andres menneskeverd, basert på rase, skjønn, seksuell legning, etc. Mm. etc. Men det er jo noen som har nødt til å avgjøre hva en diskriminerende ytring er, da. Mm. Så i hvert fall, da, så fjern det en vanlig person ville antatt som. Mm-hmm. Fordi i realiteten så blir det det noen andre mener at en vanlig person ville antatt som. Og vanlige folk har jo ikke alltid rett. Vanlige folk i Nazi-Tyskland hadde jo vært for å drepe jøder, for eksempel. Mm-hmm. Så hele poenget med juss er at du skal ha jurister og ikke færmannsen, men at særlig kvalifiserte mennesker skal kunne si det. Men for at særlig kvalifiserte mennesker skal kunne uttale seg om sånne ting, så må de tingene de uttaler seg om være svært konkrete, mm-hmm. og det må grunngis svært godt hvorfor disse tingene her hvorfor disse folka her får lov til å ha denne tolkningsproblematikken. Ja. Det som jeg synes er litt interessant er jo at jeg tenker jo at ytringsfred må jo handle om det å forsvare minoriteten, ikke majoriteten. Men her legger man da egentlig som grunnlag at det er majoriteten sin mening om hva som er svært krenkende, som skal gjelde som det som er forbudt. Som virkelig sånn snudd på hodet da, for meg. Men det er i hvert fall, det som er fint med det i hvert fall, at jeg tror ikke vi er kommet der enda i Norge, at det bare sier at homofili er galt, eller noe sånt, at man blir straffeforfulgt for det. Men det jeg frykter litt for i fremtiden, og hva fremtiden vil bringe. Da har vi eksempler fra Finland, med Päivi Räsänen, som har blitt sånn straffeforfulgt for ting som hun har sagt om homofili, og hun er veldig sånn hyggelig person, ikke noe sånn altså kontroversiell, ja, men ikke noe sånn frekk eller noe sånt. Så, han er ikke kontroversiell på grunn av henne som person. Hun er jo kontroversiell fordi hun sier feil ting. Mm. Men hun er jo, altså, jeg så henne i går, hun virker helt fantastisk, liksom. Ja. Utrolig forbilde, egentlig. Mm. Så, men hva som vil skje i Norge, det får vi bare se. Men det er jo i hvert fall interessant at de har tatt litt sånn tag i den, og snakket om den paragrafen, da. For det er jo en litt sånn, de anerkjenner i hvert fall at det er en, selv om de mener at det bør bestå, at det er en kontroversiell paragraf. Mm. Men, ja, veldig sånn bråslutt, men vi kan ikke holde på lenger. Nei. Men veldig hyggelig også å snakke med deg i hvert fall. Nå vet vi hvem du er, utover det at du er spent på Facebook. Men hvis folk har lyst til å følge litt med da, på hva du gjør, og så følger du på Facebook selvfølgelig, men sånn ellers, hvor går man da? Nei, kan jo møte meg da. Går jo på UiA. Ja. Også, du sier sjelden nei til en kaffe, så jeg et sted. Ja, og jeg sier aldri nei til å prate om noe. Ja. Så bare si et eller annet, så snakker jeg. Mm. Og så har jeg jo Instagram-kanal. Mm. Og så har jeg begynt med Instagram-kanal faktisk. Ja, konto. Ja, konto. Jeg er ikke peiling av det. Jeg har begynt en meme-konto også da, som heter Freide Kristne Memes. Åja, er det deg? Ja. Ok. Så jeg er ikke så fremme på at det er meg i alle sammenhenger. Men det er litt sånn eksperiment også. Ja. Litt sånn der, hvor freidig er freidig? Mm. Tør vi faktisk si ting, og tør man faktisk liksom være freidig da, i samfunnsdebatten. Og så er det, jeg har jo en blogg da, på Martin Ellingsen Squarespace eller noe sånt nå. Ja, bare google han liksom, så finner man. Ja, bare google meg så finner du. Men altså, det er så mye av det, jeg kommer til å ha en mye større mediepresence på et eller annet vis i fremtiden. Ja. Fordi jeg vet bare at de tingene jeg sier blir plukket opp, ikke sant, på et eller annet før eller siden. Så ender man opp i fengsel for å si de tingene jeg sier. Gi det 5-6 år. Så da er liksom pessimistisk type. Nei, realistisk. Jeg kunne ha skravlet en halv time om det også. Men, og jeg begynte nesten når vi snakket om politikk da, og loveforslag og sånne ting. Men ja,
Men mitt poeng bare at mye av det jeg gjør da, på Facebook og sosiale medier, det litt sånn eksperimentelt. Jeg finner ut av ting, finner ut av hva som funker, finner ut av hva ting og så kommer jeg til å bygge mer, mer ting etter hvert. Ja. Så får vi se hvor det ender. Det, det får være konklusjonen. Tusen takk, Martin, for at du ville komme her på podcasten.